Ok, folkens, hjertelig velkommen til lørdagsshow. God lørdag! God lørdag! Hvordan har du det, Jonas? Har det veldig fint. Hvordan har du det? Har det veldig bra. Jonas har bestemt seg for å ikke vise ansiktet sitt i video lenger. Fordi han er veldig blyg. Bare kødda. I dag skal vi spille Mount Your Friends, og så har vi lyst til å prate litt om Omegle. Og så har vi lyst til å prate om litt stream, og litt forskjellig kos. Nå spiller vi det på samme PC. Det gjør vi, siden jeg er fremdeles litt i Oslo. Du vant forrige gang i streamen. Ja, jeg er glad for at du husket det. Og så skal... Ja, ikke sant? Ja. Åja, men jeg kan starte her, ja. Så det gikk fint. Det gikk fint, din tosk. Altså, gærlig den der, ass. Kevin Evangelo. Evangelo heter han, han har et dansk flagg. Det... Jeg lurer på om det finnes noen profesjonelle shoutcastere for å spille her. Ok. Men nå... Hva skjer nå? Å, du er ute i ulovlig område. Åja! Der ja! Den kan du kose deg med, tenker jeg. Du ødela jo bare for deg selv. Jeg gjorde jo egentlig det. Jeg fant det. I lanken. Men folkens, det var utrolig hyggelig å prate med dere på Omegle. Ja, det var veldig Og det var veldig hyggelig at dere likte videoen. Jeg ble helt sånn sjokket av hvor hyggelig det var. Jeg visste det skulle være hyggelig, men ikke så hyggelig, skjønner jeg mener. Ja, så vi var jo egentlig litt nervøs, jeg hvertfall. Jeg visste ikke om det skulle komme noen, men det kom ikke dritende. Noen, og så lurte vi liksom på, ok, hva skal vi prate om, og hva skal vi liksom, hva skal vi gjøre? Ja. Men det gikk jo veldig hyggelig, vi pratet med veldig mange hyggelige folk, og det ble liksom en veldig god samtale. Det var veldig, veldig hyggelig. Ja. Takk for den, Jonas, den var skikkelig kjip av deg. Ja, og sånn at tatuering, da. Ja. Du slår på alle sånt i det. Og så ble det også sånn der, ja. Ja, det var veldig, veldig hyggelig, og streamen var veldig morsomt, og det var hyggelig med folk, og så i ettermelde av streamen vår, så la vi ut en til film som fikk veldig mye nye folk til å følge oss da, siden det var jo sammen med Joachim, og det er også veldig hyggelig. Velkommen til alle dere nye, dere kommer ja, så fort. Ja, hjertelig velkommen til oss, hyggelig at dere stikker unna. Ja, og så må jeg jo bare si at det jeg begynner å merke er at jeg får så mye meldinger, og det er så mye kommentarer, og jeg må bare poengtere nok en gang at jeg prøver å smarte på så mange jeg kan, men det går ikke an, liksom. Det blir så mye. Nei. Og så om dere liksom sender en kommentar og ikke får svar, så ikke liksom blir lei dere for det, eller noe sånt nå, fordi... Vi leser alt. Vi leser, det er det jeg skulle si, at det er helt garantert at vi leser alt, men om, faktisk per nå, om jeg og Henrik skulle svart på absolutt alt, Så hadde vi ikke rukket å lage filmer. Det er faktisk så mye. Så du må nesten prioritere litt. Men det er superhyggelig at dere sender kommentarer og meldinger og sånne ting. Ja, og gir oss tilbakemeldinger og forteller oss hva dere liker, og hva dere synes vi burde gjøre mer av, og hva som er morsomt. Og... Ja. Det er skikkelig koselig. Så husk at vi leser det alltid, selv om vi ikke svarer på det alltid. Så og det gjelder å svare på YouTube på det meste, og alt sånt også. Uansett... Siden jeg tenker kanskje om vi ikke svarer og sånne ting, og om du aldri har fått svaret oss for eksempel, så vil jeg ikke at du skal tenke sånn at vi ikke bryr oss. Det er det viktigste, fordi vi bryr oss veldig mye, det er bare vi prøver å svare på så mye som mulig, og da blir det kanskje at vi svarer på tre kommentarer til en person, og så er det en annen vi ikke får svart da, som aldri har fått svar for, og det er veldig vanskelig å kontrollere. Ja. Så bare vit det, at vi er umåtelig glad i deg, enormt takknemlig for at du er her og ser på oss. Ja. Det er veldig, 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 veldig sant. Bare fortsett å være awesome. Ja. Og så har jeg lyst til å nevne en ting. Jeg har kanskje også så det på Instagramen min for noen dager siden. Mitt navn er jo Henrik Hildre, som mange av dere er klar over. Og hvis man googler Henrik Hildre, så kommer det opp en kar som bor i Skodje i Sunnmøre. Yes! Som ikke er meg! Ikke ring han! Han er en veldig hyggelig fyr. Jeg har alltid lyst til å prate, for det er en annen person som heter Henrik Hildre i hele Norge, virker det som. Og jeg har alltid lyst til å prate med han. Jeg er litt sint fordi han tok facebook.com/henrikhildre. Men bortsett fra deg så virker han som en veldig hyggelig fyr. Og det var veldig hyggelig å prate med han, men grunnen til at han tok kontakt var fordi han har fått utrolig mange telefoner og tekstmeldinger fra våre kjære seere som har lyst til å prate med meg. Så bare, det er ikke meg! Ikke ring han! Og litt så generelt også, det er veldig hyggelig at dere har lyst til å prate med oss, og
vi driver med veldig mye annet også. Der vi liksom så det å ringe oss er kanskje ikke den beste måten å komme i kontakt med oss. Send oss heller en melding på for eksempel på Instagram da. Det er mange som vi har liksom at vi skal legge det til på Skype og sånn også. Skype bruker vi for å kommunisere med folk vi kjenner liksom som et kommunikasjonsverktøy, sånn at det er ikke en god måte å holde en dialog med dere på heller. Men hvis dere sender oss en melding på Instagram eller på å kommentere liksom, det synes jeg er kjempehyggelig. Gjør det. Over sommeren kan vi jo kanskje sikte på å få laget en postboks eller noe da. Ja, det. Så det er det aller hyggeligste vi får. Tegninger og sånne ting. Det er bare mega kult. Det skjer mye spennende ting nå, så dere skal få lov til å... Vi slutter ikke med YouTube, for å si det sånn. Det blir bare mer og mer, ass. Og nå tror jeg faktisk jeg vinner. Ja, vet du, Jonas, det, vet du hva jeg har funnet ut på den PC-en her? Nei. At det går bare an å trykke på tre knapper samtidig. Gjør det? Ja. Det er ikke noe problem for meg, det. Du trenger bare trykke på en av gangen. Nei, men fordi hvis du sitter fast med alt... Jeg bare prøver å komme med unnskyldningen, fordi... Nei, vi tar det til, da. Play again. Yes. Ok. Så, i hvert fall, vi digger det. Det her er fantastisk. Utrolig hyggelig at dere ser på. At dere har lyst til å følge med på det vi gjør, og alt sånt. Og jeg gleder meg, vet du hva jeg gleder meg til, Henrik? Sommeren. Mere tid. Ja. Fordi det er kanskje... Som jeg og Henrik er ikke sånn der... Det er veldig mange av de store youtuberne som har det som jobb og sånne ting. Det har vi ikke. Det har ikke vi. Så vi er nødt til å... gjøre andre ting, og vi har masse ting å gjøre, så det er ikke alltid vi har like mye tid til YouTube. Men sommeren får vi jo mye mer tid til YouTube, da skal det komme masse bra innhold på kanalen. Ja, åh, jeg gleder meg så sykt. Og så, vi vet det tar litt tid, men snart kommer det også sykt kule designer i t-skjortebutikken vår. Så det gleder jeg meg til. Gleder du deg til deg, Jonas? Det er broren min som holder på å designe helt vilt kule t-skjorter. Ja. Det blir kjempegøy. Og antakeligvis et kanaldesign også. Så ja, times are changing. Som are John changing. Lennon sa. Eller Paul McCartney sa. Bob Dylan? Er det ikke Bob Dylan? Yes. Ja, det er det kanskje. Det er ikke så viktig hvem som sa det, sant er det? Jeg synes det er veldig viktig hvem som sa det. Nå som jeg tok rett og du tok feil, så synes jeg liker at, apropos seating, jeg liker at fanken i lanken begynner å bli en greie. Mamma var veldig glad for å se meg si mye fanken i lanken, siden mamma liker jo ikke at jeg banner da, sånn som mange av dere ikke liker også. Så hun var veldig glad for at jeg begynte å si så mye fanken i lanken. Og det er jo litt gøy om det blir en greie. Kanskje vi skal lage en t-skjorte hvor det står fanken i lanken. Hva vil dere se på en t-skjorte forresten? Ja, shit. Nå vil jeg Det er det vi hovedsakelig vil ha svar på i dag. Ok, det er dagens spørsmål. Dagens spørsmål. Til seere. Hva vil dere ha på t-skjorter fra vår merch-butikk? Nå vil jeg fortelle deg noe som jeg har lyst til å ha på en t-skjorte nå, som jeg har tenkt på en stund. Ja. Men som jeg ikke helt vet hvordan vi skal gjort. Men jeg har lyst til å ha en t-skjorte med hakka fra helvete og hakkepeiling. Ja. Hakka fra helvete bak og hakkepeiling. Ja, eller de sånn i et kors, et kryss. På foran, eller... Ja, genialt, kompis. Du har business, altså. Ja, vi to, vi burde gjøre noe sammen. Vi burde gjøre et eller annet sammen. Du er sjefslasken, ass. Ja, det er rett og slett det jeg er. Så hva har dere lyst til å se på en t-skjorte, folkens? Ja. Fortell oss det. Ja, gjør det. Fortell oss det. I kommentarer. I mellomtiden, så skal jeg prøve å knuse deg... Fordi du må løsne på alle, det som er problemet. Ja, men du trenger ikke holde inn alle de løsner på. Trykker du det nå, så slipper det. Ja, du trenger bare holde inn det du skal dra. Ja, men noen ganger så er det liksom, så beveger de seg forbi. Ikke sant? For der setter de seg fast igjen. Da må du trykke en gang på S og en gang på W. Ja. Og så D. Ja, trenger ikke det. Det er veldig gøy å gjøre det da. Trenger ikke det. Det er det som er litt på humor. Si. Si, senior. Og så skal ikke vi si så veldig mye, men det skjer mye spennende fremover. Ja. Akkurat nå kan vi ikke si mye, men... Vi er jo ikke en veldig stor kanal, men det er noen som synes at... Men vi koser oss allikevel. Vi koser oss veldig allikevel. Og man skulle kanskje ikke tro at det skjedde så veldig mye spennende, siden vi ikke er så veldig store, men det skjer jo mye spennende ting. Ja, gjør det. Det er folk som har lyst til... Er det ikke det? Det er lov å si at det kommer til å skje mye spennende. Vi har vært i noen møter, men vi kan ikke fortelle dere noe enda. Ja, men jeg synes det er litt gøy da, fordi jeg trodde ikke at... Ja, men jeg bare husker at alle youtuberne sier sånn. Ja, men jeg trodde ikke at vi skulle... Oi, så kan det rett på tissen. Rett på tissen. Kanskje det skal bli en t-skjorte? Rett på tissen. Nei, det skal ikke bli en t-skjorte. Det er nettet jeg har på kroppen min. Ja, du trenger ikke ha den på du da. Nei, ok. For all our female fans. Nei.
Så det kommer til å skje mye spennende ting da. Nå har vi sånne youtuberer som sier sånn ja, oi, sånn, det der var kanskje ikke så lurt å gå bort. Men nå jeg føler jeg i hvert fall at, fordi noen ganger så sier folk liksom, sender deg meldinger bare, er du youtuber? Og hittil så har jeg følt sånn, jeg vet ikke, er jeg det? Men nå føler jeg, nå føler jeg at nå er vi youtuber, ass, shit. Ja, vi er det, jeg føler vi er det, selv om vi ikke er fulltids-youtuber. Vi er deltids-youtuber. Snart begynner vi å bli deltids-youtuber. Vi er deltids-youtuber, vi. Ok. Så har vi veldig, vi har Henrik har snakket om at det som er gøy da med å være deltids-youtuber, det ble helt klart for oss ved å gjøre og megle at det er helt tydelig at det er en god del av dere som virkelig bryr dere om oss, og det blir det veldig vi veldig beæret over. Og vi bryr oss virkelig om dere. Og kanskje da har vi tenkt sånn her, hva er sånn drømme-collabs-året? Da har Henrik begynt å tenke sånn, det hadde vært gøy å liksom, det hadde vært gøy å... Du har jo alltid hatt lyst til å ha noe med Thomas og Harald. Ja, jeg har lyst til det. Og jeg satt, grise de som var der. Og jeg vet jo at sønnen til Thomas er jo i nettverket vårt, han, er det ikke det? Det er lov å si det, er det ikke det? Jeg vet ikke. Fankelig langt, sier jeg da. Og så var jeg på restaurant når de var rett borte for meg, men jeg visste ikke at sønnen var i nettverket da. Egentlig burde jeg snakke med. Ja, det husker jeg du sa på så, Thomas, så det er en av våre seere som har hørt den historien før. Thomas, eller Harald da, hvis Thomas... Nummels ser, eller Rønnis. Hvis en eller annen i Numme-familien ser det her, det er ditt faste tak. Viser det til far Numme, og så viser Thomas Numme det til Harald Rønneberg. Harald, Numme. Hvis du har lyst på enda mer du ikke kan, så har vi mange spill vi kan spille med deg. Ja. Og jeg vet ikke om det er grusing på gang nå, Jonas, eller hva liksom er nei, du... Nei, jeg tror ikke det. Blir du oh, ja, currently... Åja, oh, herregud, jeg kommer ikke opp der. Currently grust? Nei! Hahaha! Det var meg! Jeg vant! Se på det kaos! Det var så lur, vet du, fordi jeg tenkte, ikke sant, den standardplanen hadde vært å gå over der, men det gjorde jeg ikke. Jeg la meg der. Woof! Det blir litt ustrukturert snakk her, men bare short, ja. Short version is, Thomas Numme, hvis du vil spille dataspill med oss, gjør det. Så er det greit. Og til dere kjære seere, bortsett fra at vi håper dere liker videoen, så, og husk å abonnere, så har vi veldig lyst til å få deres forslag til t-skjorter og sånn. Ja, var det, som det er hovedspørsmålet som man kan ha i en bye-bye og Hugen-butikk eller en BH-butikk. Ja, og jeg synes det her er en veldig diplomatisk måte å avslutte lørdagsshowet på. Det er uavgjort. Ja, men jeg grusa deg jo på slutten. Jeg grusa deg for altså, ok, det er grus-grus. Stillingen er grus-grus. Det var så langt inn jeg klarer å plassere den opp der. Ja, men det var timing, ikke sant? Ja, men, men så, flott å ha det uavgjort av og til da. Vi elsker dere, god helg, vi prates. Bra. Ok. Å, den er prompte. Uff. Å, fy flate. Nei, sånn. Det er akkurat som at det kom inn i det hodet. Legger vi telefonen og der. Akkurat som om det kom inn i det hodet. Det gjorde jo det. Åh! Nei. Åh! Du kan ikke gjøre det.